var på podiet fra dag en. Espen Nakstad, ukjent for folk flest, men faglig suveren. Slutt på klem og dårlig håndhygiene. Nakstad sa med tydelig røst, se og hold dere hjemme. I høyhalset genser slapper han av. Lar seg intervjue av Ukeblad. Espen Nakstad. Det finnes ikke den ting i verden som ikke Espen vet. Han har til og med laget podcast om kjærlighet. Herregud, for en trøst, det med slik en tillitsfull stemme. Her vi sitter hver for oss helt alene hjemme. Men nå det snart slutt på pandemi. Vaksineringen vil gi ham fri. Espen Nakstad. Men hva skal han med fri? Den mannen jo helt utrolig. Han jobber døgnet rundt, og likevel så han i min bolig. Om det på radio eller hos Lindmo, den mannen klok. Han har fan meg til og med rekke å skrive ei bok. Snart han i WHO. Espen Nakstad, du så god. Snart han i WHO. Nakstad, du så god. La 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 la. La la la.